600 000 mennesker dør av malaria hvert eneste år. De fleste av dem bor i Afrika. Malaria smittes via myggstikk, og foreløpig finnes det ingen vaksine. Det eneste som hjelper er myggnetting. Røde Kors reiser ut til lokalbefolkningen med myggnett og viser dem hvordan de kan ta det i bruk for å forhindre malaria. ExxonMobil har som globalt selskap forpliktet seg i kampen mot malaria. Siden år 2000 så har vi bidratt med utlevering av 13 millioner malarianett og 2 millioner doser med antimalariamedisin. 1 million hurtigdiagnostiseringstester har blitt tatt i bruk. 355 000 helsearbeidere har fått opplæring gjennom våre malariasamarbeid. Røde Kors og andre som jobber med malaria ser at det gir resultater. I løpet av de 13 siste årene så er antallet som er døde av malaria halvert. Og vi er stolte av å kunne fortelle at 105 millioner menneskers liv er blitt påvirket gjennom våre 120 millioner dollar i støtte til malariabekjempelse. Pengene har gått til forskning, utdannelse av helsepersonell, diagnostisering, behandling og ikke minst forebyggingsarbeid. Det nytter, men innsatsen må fortsette. Vi presenterer Race Against Malaria under Exxon Mobil Bislett Games. Sammen med Røde Kors så ber vi om din hjelp. Bli med og bekjemp malaria sammen med lagene i Race Against Malaria. Da redder du liv. Send en SMS med kodeord malaria til 2272, så gir du 50 kroner til Røde Kors.